Kom til Portugal og byen Faro helt syd, der Farense mot Estrela Amadora i kveld. En nydelig kveldsmatch, og så blir det et par herlige dager oppe i Lisboa-området etter hvert. Vi er klar for turens aller første match. Det er Farense i hvitt og svart mot Estrela Amadora, da. Gjestene fra Lisboa. Og det er et ordentlig bunnoppgjør. Farense ligger helt sist med 5 poeng. Kun 5 skåret mål på 11 matcher. Estrela Amadora 15. plass. De har en syngende klakk bak målen der, da. Bortefansen, de står her. Litt livet de innimellom. Og på banen så er det klassisk bunnoppgjør. Ikke skjedd mye de første 13 minuttene. Oi, skal de øke da? Nei! Ja, det var nest største sjansen de hadde i matchen. Det er Farense mot seg over målet. Nei, her må gå til pause med en fortjent ledelse. Ja, gutta er i gang med andre gang i tåka her da. Jeg vet i kiosken i pausen. Fikk da med tak i en pose chips, det var det de hadde. De hadde vel noen småtteri til, men ikke noe å spise, ikke noe øl. Så ganske stusselig både her i Portugal og i Spania. Ikke noe stor kultur for å kjøpe og spise mye på banen. Det er en stor kontrast til de to sysklandsturene jeg har hatt de to siste helgene. Ja, det er ikke sånn kjempemange hjemme klakken, men det er bra trøkk der altså da, til hele matchen. Og nå er de bare 10 minutter unna en veldig viktig 3-poenger. Det er kult stadion det her da. Tre sider med tak, og så selvfølgelig en stor tribune uten tak. Det er ganske vanlig her nede. Oi, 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 for en mulighet! Ja, nå er det bare å jobbe tilbake igjen. Ja, det betyr alt, de 3 poengene de er på vei mot nå. Ja, nydelig, ser du også vise dommeren til tilskuerne at det var ball. Ja da, det er ball, sier han. Det har han helt rett i. Det var en nydelig takling, men nå er det bra å koke, altså. Husk å stå tilbake nå, så sier de. Vi har fått noen tilskuertall i dag, men den tar 6,5 denne banen her. Vil tippe det er rundt en 3000. Ser ganske sånn halvfullt ut. Og de aller fleste er veldig fornøyde. Det er vel en 100 stykker fra Amadora her borte. De har vært veldig stille i matchen. Vi ser om de kan klare å skape noe på slutten av Amadora. De har vært veldig svake gjestene i den kampen her. Hele benken på beina her nå. Keeper, oi, så klepper han den, men så tar han den, ja. Da er det nok gjort.
Vi har lagt til fem, og vi har vel spilt det nå. Ja, nydelig stemning her I Faro. Og står de til og med på vippen her. Kan ikke være lenge igjen, og der det slutt! Da vinner Farense med 1-0. De var det beste laget I en ikke veldig velspilt match. De fortsatt sist på tabellen, men nå har de kontakt med de andre. Ja, takk for å se på denne videoen fra Faro, helt sør I Portugal. I morgen skal vi opp til Lisboa, og da blir det forhåpentligvis 3 matcher der. Det blir bredde, og det blir toppfotball.